Der har vi da Anne Beate Tvinnereim. Hei, hei. Så venter vi også på ordføreren i Stavanger. Men Anne Beate Tvinnereim, du er jo da både nestleder i Senterpartiet, og i tillegg så er du da fylkesråd for plan, klima og miljø i Viken fylkeskommune. Og mens vi venter på ordføreren i Stavanger, Kari Nessa Nordtun, så kan vi jo da begynne med deg. Nå har du sikkert hørt en god del av det som ble sagt, og hvordan tenker altså, dere som en stor offentlig innkjøper, da Viken er jo en stor offentlig innkjøper, hvordan tenker man at man kan være med og bidra til å få utslippene ned? Altså, jeg vil jo si at fylkeskommunen har flere roller. For det første, så, altså, og man kan tenke på en måte to innganger. Det ene er jo den mer defensive inngangen. Hvordan bidrar vi til å få utslippet? Altså, hvordan kan vi sørge for å på en måte sikre minimumskravet? Men jeg mener at det spennende må jo være hvordan vi kan bruke anskaffelser for å presse fram nye løsninger og innovasjon. Og det mener jeg er i tråd med da en fylkeskommunes samfunnsutviklerrolle. Og hvis jeg skal da være helt, helt dønn ærlig, så handler jo det her om to ting. Det handler om krav. Og det handler om betalingsvilje, sant? Og når vi snakker om krav, så er det da en politisk vilje til å stille krav, og kompetanse til å stille krav. Det mener jeg det er flusta rundt omkring i både kommuner og fylkeskommuner. Jeg føler at det er, vi er veldig framoverlente og har lyst til å på en måte bane vei. Kompetanse synes jeg føler i alle fall at vi har tilgang på den kompetansen vi trenger hvis vi går inn for det. Og så er det betalingsviljen, og ikke sant, da kommer vi jo ut i de evinnelige utfordringene når hardt står mot hardt, og fylkeskommuner og kommuner nå i disse tider skal kutte i budsjettene. Så det er jo kort sagt det vi står overfor. Da er det vel litt sånn at man kan tenke at man kan kanskje utsette noen prosjekter noen år hvis man har dårlig råd, at man kan ta det mer med i planen, ikke alltid bare tenke på å bygge nytt. Hvordan tenker dere på dette i Viken? Kan man bruke det man har noen år til og så se om det finnes bedre løsninger på sikt og rimeligere også? Ja, det er som om jeg skulle sagt det selv. Det er klart at når vi bygger en videregående skole, eller når vi går inn foretar store innkjøp, for eksempel i utstyr da, til en videregående skole, eller innenfor bygg og anlegg i veisektoren. Vi har jo ansvar for fylkesveier også. Så er det jo investeringer som skal ligge der i mange tider. Da. Så da er det kanskje greit å skyve litt til vi har mulighet til å velge de beste løsningene. Og det vil jeg si er inngangen som vi velger i Viken. Men det viktigste, føler jeg, er å lage en systematisk sånn at det ikke blir litt sånn, ja, noen piloter og utstillingsvinduer her og der. Og vi er i ferd med å utarbeide en såkalt anskaffelsesstrategi i Viken nå. Og jeg skal ikke forskuttere hvordan den blir senere til slutt, for den er ikke politisk behandlet enda, men jeg kan jo si litt om hva jeg mener er viktig i det arbeidet. Og for det første så må vi må klare å tenke litt systemendring, for vi må budsjettere på en litt ny måte, og vi må gjennomgående sørge for at det er livssykluskostnadene som legges til grunn, og ikke liksom de mer kortsiktige investeringskostnadene og innkjøpskostnadene alene. Og det er faktisk mer krevende man skulle tro, ikke minst fordi at man da må tenke på tvers av de ulike avdelingens budsjetter og så videre, så er det en systemendring som må på plass, men det mener jeg er helt nødvendig. Og så er det noen andre prinsipper da, som jeg mener skal være bæren i en sånn anskaffelsesstrategi som vi jobber med. Når vi bygger og utbedrer bygg og infrastruktur. Og det er for det første legge opp til å gjenbruke hele konstruksjoner og bærekonstruksjoner når det er mulig. Og så er det å sørge for funksjonalitet på en sånn måte at man enkelt kan gjenbruke hvis det er behov for ombygging.
Og så det å dele på ressurser og arealer og sørge for at de arealene vi bygger blir brukt så store timer av, så mange timer av døgnet som mulig. Ja, i tillegg til da selvfølgelig materialvalg og energiløsninger. Men som sagt, det litt sånn kulturendring og systemendring som også må til for å få det her til hos store utbyggere og innkjøpere. Vi har jo, takk skal du ha så lenge du vi tar deg med inn etter hvert her, men vi har fått med da ordføreren i Stavanger, som Kari Nessa Nordtun. Du ordfører for Arbeiderpartiet der, og egentlig for hele kommunen selvfølgelig, men du representerer jo da Arbeiderpartiet. Og Stavanger jo Norges femte største kommune vel, eller ja, det kan du si mer om. Men dere har jo tradisjonelt hatt god råd, og dere har bygget veldig mange store og flotte signalbygg i Stavanger de siste 10 årene. Man har vært i en heldig posisjon i forbindelse med oljealderen, men hvordan tenker dere fremover nå, når dere har makt og myndighet, som Anne Beate også var inne på, til å påvirke bygg fremover? Hva vil dere gjøre i Stavanger nå? Ja, vi er Norges fjerde største kommune, og vi er Norges tredje største byregion, hvis du tar med de nabokommunene våre som en naturlig del av vårt felles bo- og arbeidsmarked. Og vi har jo, her i Stavanger så har vi ambisiøse klimamål. Vi har mål om 80% kutt frem til 2030. Og viktig for oss er også å samarbeide med de andre kommunene, sånn at vi sammen kan ha felles tilnærming til de kravene til anskaffelse som vi kan stille, og de byggene vi selv bygger for å få redusert fotavtrykket innenfor bygg- og anleggssektoren. Så det har vi fått midler av Klimasats for å få opprettet en prosjektkoordinator, som kan jobbe spesielt med det og etablere gode, effektive rutiner og prosedyrer for å vareta klima i bygg- og anleggsvirksomhet. Og i tillegg sørge for reell klimareduksjon i anskaffelsene. Og ta tidlig deltakelse i planprosessen, jeg ser meg er veldig viktig for å få reelle reduksjon. Og så dette her ligger ganske viktig for oss, det er samarbeid med naboliggende kommuner om å få det til. For det har jo ikke nødvendigvis vært situasjonen i Norge de siste 10 årene. Hver kommune har jobbet mer som en slags øy. Så det hadde vært interessant å høre mer om dette etter hvert som dette barker i vei, og som dere går frem for å få til dette samarbeidet. Og er det sånn da at man ser for seg at kommunene sammen skal for eksempel bli en egen bestiller, at man bestiller sammen som en mye større aktør enn en liten kommune eller en også fjerde største kommune kan være alene? Ja, altså det er jo noe som må komme etter hvert, men at det at vi har en felles tilnærming til denne problematikken, tenker jeg er ganske viktig også for å kunne skape et størst mulig marked for oss, og få mest mulig igjen for pengene, for det er jeg helt enig med Anne Beate fra Viken, at det handler også om økonomi for oss. Så vi ser jo at det er en vinn-vinn å få dette til, bra for næringslivet, og bra for kommuneøkonomien. Så det er vinn-vinn, og ikke minst for klima, som er vårt hovedmål. Anne Beate? Ja, jeg nevnte kompetanse som en av på en måte de tre kriteriene som er en forutsetning her. Og i Viken så har vi et veldig spennende arbeid gående som vi har arvet fra gamle Østfold, som handler om klimarådgivning i anskaffelser, hvor vi da sammen med kommuner i Østfold, og nå skal det gjelde hele Viken på sikt, altså vi lager rett og slett et nettverk av kommuner som kan få klimarådgivning når de skal gjøre anskaffelser. Og vi har så langt hatt kjempegode resultater når det gjelder klimarådgivning på anskaffelse av maskiner, anleggsmaskiner og så videre. Og vi har også da gitt kommunene mulighet til å låne maskiner gratis for å teste ut før de da går til den store anskaffelsen og kostnaden det er. Og nå skal vi utvide dette til å gjelde bygg og anlegg. Så vi driver, det er faktisk en utlysning ute akkurat nå, så hvis noen som hører på er interessert i en spennende jobb med klimarådgivning i bygg og anlegg, så ligger den ute. Og så snart vi har fått rådgivere på plass, så kan da kommuner få hjelp fra starten av en prosess til å lage anbud, sette kravspesifikasjoner og planlegge anskaffelsen.
Fordi at i klimavennlige innkjøp og anskaffelser så vet vi jo at det forarbeidet er utrolig viktig. Vi har hatt et samarbeid også mellom kommuner når det gjelder bruk av massiv tre, som også hadde utspring i Østfold, hvor flere kommuner da har hjulpet hverandre når de skulle bygge i massiv tre. Nettopp fordi at der vet vi at de spesifikasjonene og planleggingsfasen er så viktig, fordi at det er vanskeligere å gjøre endringer i prosjektet senere. Og det er klart at på den måten så gjør vi kommunene tryggere, og vi reduserer risikoen og åpner markedet for den type løsninger da. Det er veldig, veldig spennende, og vi har sett gode resultater på det. Bare et spørsmål til deg, Kari Nessa Nordtun. Det har jo vært sånn de siste årene at man har tenkt på luftfarten og stål og sement som tre på en måte områder der det er veldig vanskelig å komme ned til null. Men så ser man nå at det er mye bra på gang når det gjelder både stål og sement, og for den slags skyld også luftfarten. Men jeg tenker på dette når dere skal bygge nye bygg i Stavanger. Hvordan kan dere stille krav til akkurat dette med stål og sement? Kan man være villig til å på en måte bruke mer midler for å være en slags første kunde eller en viktig kunde for de som skal produsere utslippsfrie stål og sement? Ja, altså, vi har vedtatt for eksempel at vi alltid skal vurdere bruk av trematerial i våre kommunale byggeprosjekter. Det er viktig for oss. Og mange private aktører, for eksempel, Sparebank 1, storbanken her, de har jo bygd Norges største næringsbygg i tre, fantastisk bygg. Og vi har til og med i sentrumsplanen nå, som vi jobbet med i 7 år, så har vi også lagt inn, selv om vi også driver og undersøker, sånn som Jenny var inne på Oslo, så undersøker handlingsrommet sitt i forhold til å ta dette inn i reguleringsplanen til private aktører, så har vi tatt det inn i vår sentrumsplan som en sånn anmodning om å som hovedregel bruker tre som byggmateriell. Så vi er hele tiden på jakt etter å ha de mest miljøvennlige materialene i de nybyggene som kommer. Og ikke minst dette, så er det viktig for oss å se på gjenbruk av masser og materialer. Og det å få til nasjonal endring det, som gjør at den kan gjenbruke mer. Litt av det som Jenny var inne på, det er statlige regler som stenger oss for å kunne gjøre det, og at det også staten legger til rette for økonomiske incitament, sånn at vi kan få stimulere til økt gjenbruk av masser og materialer. Så det er noe som er viktig for oss, spesielt fremover. Du sa dette med staten og hvilken rolle den har, og da er det jo sånn at partiene bestemmer jo litt hva staten også skal stå for, sånn at dette er jo en oppgave også for partiene på sentralt hold å ta med inn i stortingsvalgprogrammen og den neste 4-årsperioden, som blir ekstremt viktig hvis man skal klare å redusere utslippen også fra bygg. Men en ting som jeg vil bare spørre deg om, Anne Beate, dette med tre som Kari var inne på nå, det er jo blitt så populært, og det har vært på en måte konkurranser internasjonalt om å bygge det høyeste trehuset også videre. Kan du si litt mer om hvordan dette ligger an i Viken? Det må jo være en politikk som passer godt inn i ditt parti sitt program også. Det er helt riktig, og jeg føler jo at det er utrolig mye på gang når det gjelder massivt tre. Men det som er viktig nå er jo at vi går over til å bruke tre i bærnekonstruksjoner, så det holder jo ikke at vi bare bruker de i fasade. I Viken så har vi jo for eksempel en produsent Splitcon som ligger på Åmot, og det er, jeg synes jo det er veldig, veldig viktig at vi driver på en måte aktiv, legger til rette for at norske produsenter som bruker norsk råvare da kan vokse, for inntil nylig så var det jo stort sett import av mange av disse elementene. Så det synes jeg er veldig spennende, og der har jo også vi som fylkeskommune en rolle i næringsutvikling. Men det er klart at selv om vi går over til å bygge enda mer bærende konstruksjoner i tre, så vil det fortsatt være behov for betong og stål. Og da igjen er vi jo tilbake på pris, og jeg mener at offentlige aktører på alle nivåer der kan ta en rolle hvis vi klarer å samarbeide for å skape et marked og en betalingsvillighet da, for betong som er altså enten
lavkarbonbetong da, til å begynne med, eller da, på sikt CCS-betong. Men det er et kostnadsspørsmål, og her tenker jeg at staten og lokalt nivå må rett og slett klare å samarbeide. Men det er jo det som er løsningen, å skape et marked for den, altså betalingsvillighet for den betongen. Men du var inne på noe interessant her også, Kari Nessa Nordtun, dette med å stille krav til de private aktørene. Mm. For de investerer jo også veldig mye i løpet av et år, hvis du ser hele Norge under ett. Og du snakker om at dere hadde stilt krav til at det skal være tre i sentrum av Stavanger. Det er jo omtrent som å gå tilbake til fortiden, der det var mye tre i Stavanger sentrum før. Men kan man se for seg at dette blir enda strengere fremover? Ja, altså, Stavanger er jo Europas best bevarte trehusbebyggelse her, så vi er jo veldig stolte over dette, og vi også er jo dette i tillegg til at det er klimavennlig, så også kan sikre bedre enn norsk industri, så ser vi jo også at det er med på å bygge opp under trehusbyhistorien vår, da, og gjør den også tilpasset vår tid. Så det har man mye vinn-vinn, men vi står jo litt sånn som Jenny vinner på, at vi er litt usikre på hvilket handlingsrom vi har til å på en måte krever det i reguleringsarbeidet. Derfor var det i hvert fall viktig for oss i sentrumsplanen å komme med et signal om ikke vi kan gi bøter hvis det ikke blir overholdt på seg, sånn, så er det i hvert fall et viktig signal, sånn at en tilstrebe etterspør det hver gang en har kontakt med private utbyggere og håper at de kan komme på. Men der skal vi også gjerne fått drahjelp fra statlig hold for å få sikre at det er mulighet for oss å håndheve en sånn bestemmelse. Det hadde vært viktig for oss. Det er jo erfaring som man har hørt før i denne klimafrokosten på at å stille krav om nullutslipp, for eksempel, eller dette med å fase ut olje, det som fyringsmiddel, det gir jo resultater. Så da er jo også kanskje oppfordringen til dere politikere på høyt nivå, still strenge krav til også de private utbyggerne. Men vi har ett spørsmål igjen, for vi skal runde av her nå om et minutt, og det gjelder rett og slett til deg, Anne-Beate Tvinnereim. I Viken, da dere inngikk denne samarbeidsavtalen etter forrige valg, så bestemte dere at man ikke skulle bygge et svært nytt fylkeshus i Sandvika. Nå er det stilt at dere skulle bruke det dere hadde. Nå er det stilt spørsmål om dette i media. Skal dere bygge nytt allikevel? Og, ja. Kan du fortelle litt om det veldig kjapt? Ja, det er jeg veldig glad for å få lov til å fortelle om. Nei, det er helt riktig. Vi har i vår politiske plattform at det ikke skal bygges noe hovedkvarter i Vika. Og så er det jo sånn at denne opsjonen som ble da skaffet av våre forgjengere før Viken ble opprettet, den ligger der og forutsetter planregulering sammen med Bærum kommune. Så det som skjer er rett og slett at den opsjonen fortsatt ligger der, da. Men det er mange grunner til at det er riktig å beholde både Drammen fylkeshus og Sarpsborg fylkeshus, og fortsatt benytte dem, og det har vi gjort. Og så er det jo sånn at de gamle Akershus-ansatte, de har jo sittet i galleriet midt i Oslo, og det er et bygg som vi leier, og som vi dessverre må flytte ut av i løpet av noen år. Og da står det jo, så får vi jo se da, forhåpentligvis så kan vi benytte oss av eksisterende bygg, ellers så står det i plattformen vår at alle fylkeskommunale bygg skal planlegges som nullenergibygg, så dersom vi nå blir nødt til å bygge nytt for fremtidige Akershus fylkeskommune, så skal det i alle fall bli nullenergibygg.